Ok, da er vi direkte inne fra Sognsvann, hvor Elvira og Einar skal løpe 60 meter, og jeg skal ta tiden. Så, stoppeklokken er klar, og teamet er klart. Er dere klare? Klar, ferdig, løp! Flott stil. Jeg tror hun lille faktisk kanskje kommer først. Det er ganske jevnt, det er ganske jevnt. Og der. Ha! 12,7 sekunder. Det må sies å være ganske bra. Ja, det var helt riktig. Skal dere ha lyst til å prøve en gang til? Skal vi se om dere kan ta enda fortere neste gang? Ok, da må vi gå og slappe litt, så jeg føler sliten.